Da kan vi se litt på kjelleren. Her dusjer vi. Nei, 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 tuller dere? Se hva bra. Dere kan ikke dusje her. Det har vært sånn i 2 år. Ja, men rett sånn? I 2 år? Men hva er det du driver med? Jeg er rørlegger. Du er rørlegger, ja. Så dette har jeg ordnet selv. Ja, men du som rørlegger, altså nå må jeg være litt sånn, altså du skjønner at dette her, du kunne ha satt i et dusjkabinett da. Ja. Og det badet oppe skulle egentlig ha vært ferdig. Jeg skulle gitt det til julegave til familien. Mm. Men det skjedde ikke. Rune har vært jo sykemeldt i 10 måneder, så han har slitt veldig. Det har vært mye på jobben og mye hjemme, og huset, det hjelper jo ikke å ha så mye prosjekt, stort prosjekt hjemme når du er sliten. Så blir man litt sånn, slutter å tenke på dette. Han har jobbet alt for mye. Mm. Altså, jeg skjønner at dere har stritt med en del ting. Ja. Men det går ikke an å ha det sånn. Nei, det er sant. Ok, kan ikke jeg se på oppe da? Jo. Se hva dere har som bad da. Yes. Toalett eller hva det er. Jep. Så her har vi det som skulle egentlig vært badrom. Det begynte veldig bra når vi endelig begynte på det. Men så stoppet det helt når Runar kollapsa. Ja. Gjort noen fliser, og så mistet motivasjonen igjen. Og han er veldig pirkete, og han er ikke så glad i å få hjelp fra hvem som helst. Og han er ikke sånn kjempeflink med fliser, men han klarer det jo. Hvis han, ja. Men jeg sliter faktisk med dette, at jeg er for pirkete. Jeg er for nøye. Det tar kontroll. Ja, og ja, det gjør det. Det tar mye energi. Jeg har vanskeligheter å høre på folk som er nærme meg. Mm. Som henne og hennes far og mor. Og da er det bare mas. Det blir litt sånn, jeg lukker ørene. men kan jeg, nå skal jeg touche inn på noe som kanskje ikke er så veldig hyggelig da. Mm-hmm. Hvordan er tanken på at ungene deres går ned i kjelleren for å dusje? Jeg synes det er grusomt. Det er grusomt. Blir jo frustrert. Over situasjonen din. Hun blir sikkert frustrert. Jeg føler meg presset. Og ja. Så blir det vanskelig snakk mellom oss. Mm. Og det er ikke lett. Nei. I det hele tatt. Ja. Kan ikke du gå ned? Jo. Og så skal jeg ta en prat med deg. Jo. Men hvor har dere vasket da? Vi har sikkert vært uten vask i 8 til 10 måneder eller noe sånt, tror jeg. Så dere går ned på kjøkkenet? Kjøkkenet, og pusse tennene og vaske hender etter å ha vært på do. Men hvordan føler du deg oppi dette her da? Jeg synes det er fryktelig ille. Han kommer jo inn på badet og blir jo helt kvalm og nesten snur. Orker ikke å se hva han ikke får til. Han er sånn fyr som det er vanskelig å få han til å, eller ja, pushe han. Han må gjøre på eget initiativ. Ja, ikke sant? Det blir jo bare... Så du maser ikke noe særlig, eller? Jeg spør jo av og til. Ja. Sånn, ja, eller jeg prøver egentlig mer å sånn motivere, eller spør, skal jeg ordne barnevakt den helgen, og da kan vi jobbe sammen på badet og sånn. Og så må han tenke på det, og så blir det ikke noe. Mm. Du skulle ha satt ned foten litt hardere. Ja. Dere har 4 barn. Dere dusjer på betongen i kjelleren. Ja, jeg vet. Ikke sant? Mm-hmm. Så det går litt på deg her, altså. Ja, absolutt. Når han har gått på en så sykemeld, så er det, da må du stå opp. Ja. Jeg vet. Da må du være den store, for å si det sånn. Ikke sant? Det er sant. Mm. La meg gå og ta en prat med mannen din. Ja. Og så, hvis du bare blir her. Ja, ok. Vi har jo vært igjennom en veldig tøff tid, og jeg håper at nå kan vi starte å få det bra igjen. Jeg er liksom litt sånn tom for ord her, for at jeg som rørlegger, da.
Hvor lang tid tar det å sette opp den vasken oppe? Det tar ingen tid. Det var en vask der før smørmembrakeret var sett opp. Og han skulle være sett opp igjen, men det skjedde ikke. Ja, men du skjønner hva jeg mener. Ja, jeg skjønner. Altså, for deg så tar det der, vet du hva, det tar ikke en halvtime engang. Nei. Men dere virker som to veldig fornuftige mennesker. Men dere er jo, dere har mistet noe på veien her. Ja, jeg tror det er som har skjedd. Jeg har mistet litt gnisten. Det var ikke sånn før. Vi var mye mer sånn... Jo, men hvordan er det mellom deg og kona? Det har vært opp og ned. Mest ned nå i ganske lang tid. Og det er mye på grunn av dette. Jeg vet at du har slitt, men du har glemt familien. Det må jeg innrømme. Nå må du rett og slett begynne å tenke litt. Sånn. Det er familien din først. Er du med? Ja, jeg er med. Så enkelt er det. Ja. Nå er jeg litt streng med deg, rett og slett. Ja, du... Jeg vet at det kan være litt vanskelig. Altså, jeg skjønner også at det kan være litt vanskelig med tanke på at du har brutt ned før. Ja. Men ta deg sammen. Ja. Er du med? Det skal jeg gjøre. Ja, for det er det som må skje nå. Ja, jeg må det. Det er tiden til at jeg må ta meg sammen. Jeg ble kjeftet på meg av Otto. Mm. Og det synes jeg er greit. Jeg tror det hjelper.